Hei, jeg heter Katinka, og jeg 28 år gammel og har veldig flyskrekk. Hver gang jeg setter meg i et fly, så jeg helt sikker på at jeg kommer til å dø. Og jeg tror ikke jeg kommer til å komme fra det med livet i behold. Jeg får pustebesvær, jeg begynner å skjelve, og livet generelt forferdelig. Jeg har selvfølgelig lyst til å gjøre absolutt alt for å bli kvitt den frykten her, for det helt forferdelig å leve med. Så i dag så skal jeg på en hypnosetime for å prøve å bli kvitt denne frykten en gang for alle. Nå sitter vi i venterommet og skal snart gå inn. Hva det du forventer? Ja, nei. Nå jeg faktisk veldig, veldig spent. Jeg lurer på hva hun kommer til å si og hvordan det egentlig funker. Om det liksom, man har jo sine forunntatte meninger om hvordan man tror en hypnosetime egentlig foregår. Og så tenker jeg litt sånn, det antageligvis ikke så alternativt da, som man kanskje tror. Ja, jeg heter Marianne Fagering. Jeg jobber som hypnoterapeut, tankevelsterapeut og akupunktør. De pasientene som kommer til meg, de kommer ofte for å slutte å røyke, slutte å snuse, ta vekk søtsug, jobbe med angst og depresjoner, men også det å bli kvitt fobier og ting man er redd for. Også det å fly da, så det vi skal jobbe med i dag. Så når jeg jobber med flyskrekk, så begynner jeg ofte med en samtale om hvilke opplevelser de har hatt. Så jobber jeg med tankefeltterapi, eller EFT, emotional freedom teknikk, for å jobbe med følelsen som sitter i kroppen etter de opplevelsene de har hatt. Og så går vi over til hypnose. For 3 år siden så var jeg på vei tilbake fra Kuba. Så det pådrapp meg en nyrebetennelse. Altså jeg hadde blod i nyrene da, for det var en nyrebetennelse som hadde gått ganske langt. Så jeg måtte reise hjem før tiden. Hadde 40 feber. Samtidig så skjedde det der terrorgreier i Paris. Og så fikk vi en kjempeturbulens fordi vi møtte på en storm på vei fra Paris til Norge og bare alt. Da var du ganske dårlig ved, tror du? Ja, og jeg var helt overbevist om at jeg kom til å dø på den flyturen hjem. For da kom du turbulens, sier du? Ja. Og da var det den som ble verst? Ja. Så jeg husker jeg snudde meg til bestekompisen min som var med på flyet. Og så viste jeg han hvordan du skulle åpne nødutgangen. Jeg sa, når flyet styrter, så åpner du den sånn. Disse punktene man banker på med tankefeltterapi da, har du hørt om det før? Nei. Nei? Det er en måte å ta vekk en ubehagelig følelse i kroppen da. Mm. Og jeg akupunktør også, og disse punktene man banker på er store akupunkturpunkter. Mm. Har du vært borte i akupunktur før? Nei. Ikke det, eller? Nei. Akupunktur det består av disse 14 meridianene som du ser her sånn. Ja. Så når jeg banker her nå, så banker jeg på 1 meridian. Og det vil si at det blir en slags bevegelse i hele kroppen av at jeg banker på 1 da. Mm. For alt henger sammen. Når jeg banker her nå, så banker jeg på den meridianen som går opp på armen din, og så går den gjennom bryst og magen og her. Og det er jo her alle disse ubehagelige følelsene kommer, ikke sant? Mm. Det knyter seg i halsen, i bryst, i magen, ikke sant? Mm. Så når jeg banker der, så begynner jeg å bevege på dem. Hva er det du ikke liker for flyet? Å gå ombord i flyet? Være ombord i flyet? Eller, det er når det blir rolig. Det er når det blir rolig. Mm. Så før det, så føler du deg rolig. Ja, eller jeg har i hvert fall gjort det, men nå har jeg hatt så mange rolige opplevelser at jeg også føler ro før jeg går inn i flyet. Ja. Fordi jeg på en måte tenker at i det jeg går gjennom den døra, så er det for sent på en måte. I det den døra lukker seg, så har jeg frivillig gått med på å dø. Så da skal du gå videre til hypnose. Du skal bare ligge der og lytte. Du skal ikke si noe. Du skal ikke være flink eller prestere noen veien sin. Du skal bare ligge og lytte. Mm. Mm. Og da vil du få med deg alt jeg sier. Okay. Mm. Du blir veldig oppmerksom på all lyd. Mm. Og da, det er det som er hele meningen med hypnose, å sette inn noen nye tanker under bevisstheten din. Mm. Og jeg vil nå at du skal begynne med å se en rød dør. En rød dør som er merket med et stort 7-tall. Nå går du langsomt mot den døren, og døren er lukket, og du skyver døren opp. Du skyver den opp, og døren den åpnes lett. Du lukker den døren forsiktig bak deg og går inn i et farget rom. 3, 4 og 5. Da kan du åpne endelig. Så nå har vi jo brukt forskjellige teknikker, ikke sant? Mm. For å både løsne litt på de følelsene som satt i magen og brystet, og så det å gjøre noe med tanken din. Mm. Mm. Dette har gjort på veldig mange før deg. Ja. Mm. Også på flypersonell faktisk, som har hatt dårlig erfaring. Ja. Med turbulens. Hvordan? Det har gått kjempefint. Ja. Ja. Vi måtte til og med være sykemeldt en periode, men hun er tilbake på jobb igjen. Ja. Ha det bra! Ja, det var en veldig, veldig spesiell opplevelse. Jeg fikk liksom, det var veldig sånn som jeg hadde trodd også. Jeg startet jo litt som en terapitime på en måte.
Og så begynte hun å banke på forskjellige steder, og så begynte hun å liksom, hypnotisere meg i søvn. Men jeg følte jo egentlig ikke at jeg var hypnotisert. Men når jeg våknet, og hun sa at jeg hadde vært der en halvtime, så var jo jeg helt overbevist om at det var 10 minutter. Så det vel et tegn på at det virka, da, tipper jeg. Nå det 20 dager til jeg skal ut og fly, så jeg veldig spent på det. Foreløpig så gleder jeg meg ikke sånn veldig, det må jeg være helt ærlig å si. Men jeg gruer meg ikke sånn veldig heller da, når jeg snakker om det, så jeg vet ikke. Veldig spent, krysser fingrene. Da har jeg akkurat landet i Bodø og vært gjennom min første flytur etter hypnose. Og jeg kan dessverre ikke bekrefte at flyskrekken borte, altså. Det var fortsatt veldig ubehagelig å fly. Det var ikke noe gøy. Det var ikke noe særlig turbulens heller, men en gang det ble litt urolig, så kjente jeg på den frykten jeg vanligvis kjenner på. Da det et par dager siden jeg har vært ute og flydd. Jeg kjenner at jo lenger tid det går, jo mer overbevist blir jeg egentlig om at det dessverre ikke funket. Det er ingenting jeg heller skulle ønske enn at det virkelig funket, og at jeg var kvitt den flyskrekken en gang for alle. Men når jeg satt ombord, så begynte jeg å riste som vanlig. Jeg begynner ofte å skjelve. Jeg fikk problemer med pusten, jeg ble nervøs og taklet det ikke så godt som jeg hadde håpet på. Det har på en måte hatt en effekt. Det har hatt en effekt i forkant av flyturen. Jeg er ikke like nervøs, jeg sover godt om natta. Jeg fikk spist mat på flyplassen, noe som er en bragd i seg selv for meg. Og jeg var ikke nervøs, selv ikke da vi gikk ut av rullebanen og da flyet gikk opp i lufta. I det vi letta, så var jeg helt rolig. Men med en gang vi kom opp i lufta og på en måte den ventetiden begynner, så var ting forferdelig igjen. Så før flyturen hjalp det, på flyturen hjalp det dessverre ikke like mye.